Mia. Mia, Mia. Mia, Mia. Snake. It's the snake. The snake. The snake goes under the table and comes here. It's a big snake. It's the room that holds the universe together. Midgårdsormen. Ja. Midgårdsfisk, Jonas. Du må gå og løfte mye, mye. Mye, mye. Mye, mye. Mye, mye. Løfte. Mye, mye. Ja, mye, mye. Og løfte mye, mye. Jeg får løfte mye, mye. Mye. Løft mye, mye. Mye, mye. Det var slitt. Du er rett. Jeg synes du har mistet det. Det var faktisk litt om. Jeg holder en hand nede. Hvordan gjør man? Du kaster den og satser på at den kommer tilbake. Nei, jeg tror ikke jeg skal gjøre det. Vi setter den. Ja, vi må sette oss på tronen. Can you wear a helmet? If you can wear a helmet. Apparently you can actually take it out. Så du er veldig kjøpig. Det er veldig dårlig. Ja, det er bra. Fint. Det var legit. Det er det. Ding, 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 ding. Men det er ikke kostet. Nei, det hadde vært rart hvis det var det. Det var sånt på museet. Ja, så har vi øks. Ja. Vi gør meg. Jeg slår til henne. Jeg må prøve deg. Ja. Hvis du skaller deg der, så får du denne med metallgreier rett i nesen. Åh, hei, kom igjen, din fine! Hei, hei, hei! Meget farlig! Er det så kald? Åh, au! Det er bare for fingre, da. Åh, men... Akilie... Jeg skulle akkurat si Harald Hårfagre, men det var ikke rett. Nei, Harald Herfer. Erik. Herfer. Harald Herfer. Harald Herfer. Herfer. Har du hørt om en Herfer, du? Erik Blåaks. Erik Blåaks. Det var litt stil, da. Var ikke så ergonomisk. Jeg skal ut og kjøre en bil. Rally. Maximum rally. Jeg skjønner hvorfor de gikk over til bare sånn chainmail, for det veier ikke så mye. Ja, cast iron veier jo 500 kilo. Det er det, det er det. Tror du det er sånn one size fits all? Yes. Wow! Au! Au! Hey! Det er ikke rett i dag. Funker den? Nei! Og der gikk lufta ut av ballongen. Det er sverdig når du begynte den. Den stopper ikke når du gjør den.
Hallå dere der ute, beklager det lille avbruddet i videoen. Dette er den siste videoen fra Lofoten, og som dere kan se så har vi hatt en fantastisk tur alle sammen. Men det jeg skulle si er at hvis du vil se flere sånne her type turvideoer, der vi drar på enten biltreff eller sånne her type turer med denne gjengen her, så vær så snill og del de her videoene, sånn at flere kan se dem. Og mens du er i gang å dele videoene, så trykk på subscribe. Jeg ser det ganske mange av dere som ser de her videoene som ikke er subscriber. Det er helt gratis, det er bare å trykke på en knapp her nede. Så får du en beskjed når jeg laster opp en video her på Arctic 87. Yes. Har også et lite sneak-prosjekt på gang. Jeg vet ikke om du fikk det med deg helt i begynnelsen av videoen. Men hvis du så det, så er det et lite hint. Wink, wink. Ok, da fortsetter vi videoen. Vi ses igjen plutselig. Ha det!